Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte oljefilter, motorolje på Volkswagen Golf 3 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Bruk en kombinøkkel nummer 30 løsne oljefilteret. Fjern oljefilteret. Skru det nye filteret på plass. Bruk en pipenøkkel nummer 13 løsne tappepluggen med en halv omdreining. Plasser en beholder under pluggen og skru den helt løs. Tapp ut den brukte oljen. Sett tappepluggen på plass og stram den. Rengjør området rundt dreneringshullet. Fyll motoren med olje gjennom oljepåfyllingshullet. Kjør motoren i noen minutter. Kontroller oljenivået med peilepinnen 5 minutter etter at motoren er stoppet, og fyll på olje om nødvendig. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.